Rocken är inte handlar inte om instrumenter, rocken roll handlar om en själ, en spirit, en hållning och en kraft. Och därför så och rocken roll handlar om frihet då. Så hvis man känner att liksom rocken dör för att det du är vant med blir borta, då har du mistat friheten då. Musik är något som är konstant I bevegelse hela tiden och ändrar sig hela tiden efter vad samhället vi lever I. Någon genrer blir populära, andra mindre. Men som teknologin har fått en stor inverkan på musiken, är det folk som är bekymret för att rockgenren är färdig med att dö ut. I en sak från morgenbladet.no skriver tidigare basist I Turbo Negger, Thomas Seltzer, det motsatte. Festivaler och livemusik har börjat att blomstra igen och på brygga I centrum har många tagit turen för att njuta den idylliska sommarvärmen. Jeg tar turen dit for å spørre folket hva de synes om debatten om rockens undergang. Hva ditt forhold til rockgenren? Jeg har på en måte vokst opp med det da. At det liksom det som har gått på hjemme og om sommeren og sånne ting. Altså, det liksom den egen følelse du får når du hører på rock på radioen og sånne ting. Men jeg hører ikke så mye på det sånn ellers. Jeg har jo nå fått mer og mer satt på sånn, den klassiske rocken da, med Rolling Stones og hele pakka. Jeg dro ikke på noen konserter og sånn, men jeg synes det moro å høre på, så det mange bra artister. Rocken I ferd med å dø på noen måte? Ja, det føler jeg kanskje. Alle den nye musikken tar jo litt igjen fra rocken, kanskje. Nei, altså det ikke det som mest spilt, og det som populær musikk lenger, jo ikke rock. Men sjangeren jo der fortsatt, så de som liker det kommer jo ikke til å gå bort fra det. Jeg tror ikke rock-sjangeren I ferd med å dø ut, men jeg tror at det har blitt veldig mye mer forskjellig, at det veldig mye annet også, I tillegg, samtidig som kanskje den gamle og så klassiske rocken kanskje har fått en litt renaissance nå og blitt litt mer populær. Musikkens forbrukere mener sitt, men hva med de som produserer musikken? På et hotell I Lillestrøm tok jeg en prat med Hans-Erik Dyvik Husby, men det kjennes som Hank von Helvete, som tidligere vokalist I punkrockerbandet Turbo Negger. Han står på sitt og mener sjangeren ikke død, og at teknologien kan ha en positiv effekt på rocken. Rocken ikke død, den kommer ikke til å dø. Og det bare en liten trend, fordi at allerede på 80-tallet, når det liksom synte og house- og teknoscene kom, så spådde folk at vanlig instrumental bandrock ville forsvinne. Og det har den ikke gjort, for det vil alltid være folk som vil ha den opplevelsen, og den live-opplevelsen og den energien som I rock'n'roll. Så det eneste at rocken vil utvikle sig og tilpasse sig, sånn at rock jo egentlig en sjanger som har oppstått av mennesker som har brutt ut av veldig regelbundne sjangere og egentlig vil lage sin egen da og kalte det rock'n'roll. Det blir litt for konservativt, mener jeg da, å si at det må være bass, tromme, gitar, ellers så det ikke rock'n'roll liksom. Og rent rockhistorisk så funker jo ikke det hvis du tenker på hvor mange av de store artistene som var veldig tidlig med å bruke andre instrumenter da, i rock. Beatles brukte indiske instrumenter, Bowie var veldig tidlig ute med synter og... Så teknologi I musikk todelt. Det ene jo selvfølgelig at det et behov for enkle måter å løse kompliserte oppgaver på. Altså digitalt, altså teknologi løser jo problemer. Altså du kommer da ikke til månen uten en romferge med en computer, liksom. Masse studiooppgaver som har blitt gjort enormt mye enklere, der man før måtte sitte I 3 uker for 4000 kroner I timen og skru analogt. Når man ute og reiser, kan det være greit å ta med barna sine på tur. Men det ikke alltid veldig plettfritt under et intervju. Oi, ikke begynne å trykke. Herregud. Hvis du hadde gjort det der en gang til, så hadde den her slått seg av, så hadde ikke pappa fått den på igjen. Da hadde vi vært nødt til å gå på butikk og få den reparert. For koden, den kan du ikke, den får du ikke. Ok? Shit. Ja.
Og datamaskiner en forbannelse. Musikken som bølger på havet, og alltid i bevegelse. Og sånn kommer det til å fortsette. Rocken død. Det finnes ikke en sjel i musikken lenger. Til slike påstander det bra med eksperter som kan gi noen svar på dette. Jeg tok en prat med musikksjef i NRK P3, Mats Bugge. Det ble en litt hektisk hverdag med intervjuet hos NRK. Men vi tok praten over telefonen. Hei, dette Mats Borg Bugge fra P3. Det som erfaringen, altså vi snakker jo med unge folk hele tiden og har også jevnlig skoleklasser på besøk og sånn. Eller folk som studerer eller målgruppa til P3 er 18-29. Så vi møter da primært de som den yngste delen av den målgruppa. Og det de svarer at sjanger ikke så viktig lenger. Men at det liksom om det en bra låt eller om det bra musikk, så det ikke gjort. Så rocken død? Kommer den noen gang til å dø? Eller lever den det beste velgående? Det beste å si at det i hvert fall forandrer seg hele tiden etter miljøet vi i. Hvem vet, kanskje neste generasjons rockere blåser liv i den igjen?